Ben og Alex setter seg i bilen på parkeringsplassen utenfor kjøpesenteret. Nå har de en ny tv. Den er stor og moderne. Jeg gleder meg til å se på barne-tv. Skal vi kjøre hjem med tv-en? Nei, nå må vi til byen og finne mamma og Dine. Du må vente til i kveld. Det tar ca. 20 minutter å kjøre til sentrum. De parkerer i ei lita gate, og Ben ringer til Cecilie. Hei! Nå er vi også i sentrum. Hvor er dere? Vi sitter på en benk i Nygata og venter på dere. Greit. Vi kommer dit. Ben og Alex finner Dina og Cecilie på benken. Nå skal de se på byen sammen. Først går de til torget. Det er et lite torg med ei gammel kirke. Rundt torget er det mange små kafeer. Det er også noen butikker, en bank og et stort apotek der. Her er det kjempekoselig. Etterpå vil jeg spise på den kafeen med apoteket der borte. Ja vel. Men først vil jeg vise dere mer av byen. Nå kan vi gå til gågata. Der er det også veldig hyggelig. I gågata er det mange gamle hus med forskjellige butikker. Det er også et nytt, moderne kjøpesenter der. Dina har lyst til å gå dit. Se, det er salg! Ja, men skal vi ikke se litt mer av byen først? Det er morsomt å se på byen, men jeg trenger ei ny jakke. Kom, Dina.